Hei, er du klar for dagens fysiske utfordring? I dagens øvelse så skal vi prøve noe som kan være litt vanskelig. Vi skal prøve å jobbe med armene i motsatt retning. Ta en titt på øvelsen. Gikk det greit? Da kan du få lov til å se på nivå 2. Her skal vi gå fremover, og så skal vi endre retning på rotasjonen mens armene går motsatt vei. Ta en titt. Gikk det greit også? Da kan du prøve deg på nivå 3. Her må du kanskje øve litt. Lykke til!